Vi tror at nøkkelen til å forstå hvorfor musikk er en så viktig del av folks liv, ligger i å forstå forholdet mellom lyd og kroppsbevegelse. Det vi tror er at kroppsbevegelsene er en helt sentral del av musikken, og er den biten av det vi opplever som ligger nærmest følelser. Sånne ting som glede, sinne, tristhet og så videre, det kan vi se på i kroppsbevegelser, og vi kan se veldig nære forbindelser til det som ligger i lyden. Kjernen i dette prosjektet har rett og slett dreid seg om å forstå mer av musikk og musikkopplevelsen ved å se på hvordan kroppen beveger seg til musikk. Vi har et laboratorium her hvor vi tar inn både musikere og dansere og helt vanlige folk og ber dem bevege seg til musikk. Da går vi vitenskapelig til verks i den forstand at vi er ute etter å få så nøyaktig og omfattende data som mulig. Og det betyr i praksis at folk blir bedt om å ta på seg en drakt med små refleksive markører, som heter små kuler, som reflekterer infrarødt lys. Og det blir fanget opp av kameraer og bearbeidet i datamaskinen. Og da får vi ut bilder som ser ut som skjeletter som beveger seg. Poenget er at vi da får ekstremt nøyaktig informasjon om hvordan folk beveger seg. Vi kan ta bilder opp til 500 ganger i sekundet, og vi kan se bevegelse mindre enn 1/3 millimeter. Vi jobber jo primært med grunnforskning, men det er interessant å se også hvordan de teknologiene vi har utviklet her, og de teoriene og metodene vi har utviklet her, brukes på veldig mange forskjellige måter. De brukes i kunst, kunstneriske produksjoner, i danseforestillinger og musikkfremføringer. De brukes som pedagogiske verktøy, både her på universitetet og i andre sammenhenger. Og ikke minst så har vi et veldig spennende samarbeidsprosjekt nå med en gruppe med fysioterapeuter som bruker noen av våre videoanalyseverktøy for å se på barn med cerebral parese. Slike studier av sammenheng mellom bevegelse og lyd forteller oss veldig mye om musikkens natur. De emosjonelle eller affektive verdiene som ligger i musikken er veldig, veldig nært knyttet til hvordan folk beveger seg. Så med andre ord, gjennom å se hvordan folk spontant beveger seg, så kan vi også trekke slutninger om hvordan folk opplever musikk. Noe av det mest interessante vi har funnet ut har egentlig vært i de studiene hvor vi har sett på hvordan folk beveger seg til musikk. Og der har vi særlig sett på de som kaller seg for umusikalske. Det har vi funnet ut at de ikke er, rett og slett. Vi tror at man ikke kan være umusikalsk, og det ser vi også på at folk faktisk klarer å bevege seg veldig fint til musikk, selv om de kaller seg tonedøve og ikke kjenner til ulike musikalske termer. Vi har også gått mer i dybden, og vi har greid å dokumentere at utformingen av musikken er i et veldig, veldig nært forhold til utformingen av bevegelse. Sånn at det som man tidligere i musikk trodde var et rent lydlig fenomen, har man nå skjønt faktisk ikke er bare lyd, men vel så mye et bevegelsesfenomen. Musikk er vel så mye for øye og følt kroppsbevegelse som for øre. Som andre ord, musikk er det vi kaller et multimodalt fenomen. Det er flere sanser som spiller på lag.